Ny teknologi kommer til å spille en veldig stor rolle I transportsektoren fremover, både I omstillingen til lav- og nullutslippssamfunnet, men også for å introdusere helt nye og forbedre løsninger I hverdagen til folk. Jeg har lyst til å gi honnør til det offensive teknologimiljøet her på Kongsberg, og det flotte samarbeidet en har klart å rigge mellom næringsliv og offentlige aktører, som forhåpentligvis kan nå få fram teknologi som gir en bedre hverdag for mange mennesker. Tillit og sikkerhet veldig viktig rundt fremtidens systemer. Og der kan vi bidra med hvordan man gjør det, hvordan man kvalitetssikrer å få fram noe som pålitelig. Og skape løsninger som både bærekraftige I forhold til miljø og I forhold til at det gir en verdi for sluttbrukeren. For å ivareta sikkerheten når du skal kjøre autonome biler og busser, så bruker vi et sikkerhetsbevis som beskrevet I sikkerhetsstandarder. Analyse av software, de gjør mye scenariotesting før bilen eller kjøretøyet tas I bruk, og så følges det opp da under operasjonen. Viken fylkeskommune helt avhengig av at vi får tilgang på fremtidens transportteknologi, så vi kan legge til rette for at innbyggerne I Viken kan komme seg trygt, effektivt, raskt og ikke minst klima- og miljøvennlig fram dit de ønsker. Vi veldig godt fornøyde med prosjektet sånn som det har utviklet seg til nå, men I den videre fremdriften så det viktig at vi får opp driftsstabiliteten, og da først og fremst en teknologiutvikling som må til for vår del. Og da tror vi den nye bussen med forbedret sensorer kan bidra til. Det et utrolig godt initiativ som gjort her I Kongsberg. Utrolig viktig at vi har sånne type testarena som her. Denne type kompetansemiljø der flere spiller sammen. Og vi med å utvikle ny teknologi for fremtidens transportsektor.